Ja, det som med Kaupanger idrettspark er at vi har gjort mye kort år, og vi har egentlig nesten flere år sagt at vi må roa ned litt grann det, men vi har alltid egentlig øka innsatsen år etter år her, og hatt også et veldig dugnadsfullt 2019. Sånn at nå har vi skal lage en grillplass, vi skal lage til et grasområde, altså fotballområde, og med naturgras som du også kan drive med andre aktiviteter på. Vi skal jobbe videre med infrastruktur som parkering og så videre, så vi har mer nok å drive med i fremtiden også, men samtidig kan ikke vi slite ut folk, så vi må også se at ting går rett for seg, og at vi teker det bit for bit.